har det sånn at jeg har vært på barnehagetur denne uka her. Så det veldig deilig å endelig ikke liksom, måtte sitte sånn. Hvilke tid, hvilke du, Klerten? Hva skal jeg stille nå? Har du noe din lystyr, eller? Hvor det, ja? Og tidligere med, jeg måtte jo bytte navn på mest flott, fordi det var ikke noe din lystyr i røyskap. Ja, nå er det ekkolig i Rugge, fordi det ingen barn fra Grendans område som har hørt om røyskap.